april nå, vet jeg. Å ja, meg igjen, mor. Det april? Nei. Er det ikke julens forestilling heller da, eller? Nei, men det skulle jo vært det da. Men det var jo i 2020. Men så kom jo den forferdelige koronaen da. Og dermed så har vi måttet flytte på denne konserten gang etter gang etter gang. Det er ikke grann rart at du tar litt feil. Nå skal du hjelpe meg å presentere den fantastiske dirigenten vår, Lisbeth. Det kan du gjøre. Hva blir det? Der har du ja. Altså for å lede oss trygt gjennom denne konserten. Og det trenger vi virkelig hjelp til også. Så har vi en alldeles nydelig dirigent. Fantastisk flink og utrolig tålmodig. Da vil du ha klæret Irene Lundberg. Come on, be the rain.
Jeg tror det går bra nå. Men vi har flere heltinner i koret, vi har en hel hel. Så nå trenger vi faktisk å få en ekte helt opp på scenen. Og det litt vanskelig å se her, men er det en ekte helt i salen? Thank you.
Thank you.
Tanta? Ja. Og så sa hun Beate at det skulle bli så koselig her i kveld med sang og musikk. Så jeg tenkte det skulle være sånn sommerstemme. Sommerstemme? Ja, så skal jeg få bli med på det da, kanskje. Stemme her, det festival! Ja, men Beate! Beate, må hjelpe deg litt! Beate. Tante! Hei! Hei! Her jeg ser nå. Ja, men da, jeg kommer. Jeg er ikke noe du sier at jeg skal komme. Det helt suverent. Vet du hva? Du skal få være på festival. Festival? Ja, festival. Bare sleng deg med. Er det for noe? Kan du få bli med? Jeg må gå inn til deg. Yeah.
Irene Lundblad, tusen hjertelig takk. Du holder ut med oss når vi skraver og glemmer at vi skal øve. Du setter oss på plass, men gir oss likevel rom for å utfordre oss. Tusen hjertelig takk. Og så dere, tusen takk for at dere kom. Uten dere så blir det ikke noe gøy. Da hadde vi ikke gruet oss noe, da hadde det ikke vært noe. Dere veldig viktige. Så tusen takk for at dere kom. Så håper vi at dere har rygget dere litt, blitt litt berørt, og at dere også har fått noe å le om. Vi avslutter med en sang som passer godt til oss som synger i kor, og som vi er veldig glad i å synge. Jeg tenker den passer godt på mange av dere også, som er her i dag og hører oss som synger. Takk for nå, takk for musikken og all den gleden den gir oss. Thank you for the music. Mm.